Jeg da konserndirektør i Sintef, leder Sintef Digital, og har vært leder for denne styringsgruppen for Digital 21, som har bestått av 13 meget kompetente mennesker på tvers av næringsliv og også arbeidstakerorganisasjoner. Sekretariatet for Digital 21 har Digital Norway hatt, og Trond Moengen har ledet sekretariatet på en alldeles utmerket måte. Rapporten vår heter Digitale grep for norsk verdiskapning. Og bakgrunnen for at dette initiativet ble satt i gang er jo altså dette initiativet ble varslet i industrimeldingen som ble lagt frem i fjor, og bakgrunnen for initiativet er jo at digitalisering skal bidra til økt konkurransekraft for norsk industri, så det er premisset. Og derfor skulle vi se på hva skal til for at norsk næringsliv skal få et digitaliseringsløft. Så vi skulle da komme med råd til regjeringen for å bidra til akkurat det. Mandatet har vært på tvers av hele næringslivet, og dere som sitter her kjenner sikkert disse 21-prosessene ganske godt. Og de andre 21-prosessene de går jo typisk inn mot én sektor. Bygg 21, olje og gass 21, prosess 21 er akkurat satt i gang nå. De går inn mot én sektor, mens vårt mandat var på tvers av hele næringslivet. Vi skulle kjøre en inkluderende prosess som skulle involvere bredest mulig, og det vi gjorde var at vi kjørte det vi kalte Digital 21 landet rundt. Vi hadde et roadshow, vi var på 11 steder i landet og med over 600 deltakere for å få innspill fra næringslivet. I tillegg så var vi opptatt av å få gode innspill fra ekspertene som vi har i Norge, så vi etablerte 6 ekspertgrupper med 60 eksperter i totalt, som ga oss innspill på 6 viktige områder knyttet til digitalisering. Vi har også kjørt en det vi kaller en spissa dialog mot mange sentrale aktører i forhold til å få innspill, og vi har også hatt en god dialog med de andre 21-prosessene, fordi digitalisering inngår jo i alle de andre 21-prosessene også, så dette er et tema som opptar alle de andre 21-prosessene i tillegg. Det som kjennetegner og på en måte som griper inn i det vi anbefaler, er jo at digitalisering griper inn over alt, og det griper inn på tvers, og det påvirker også da selvfølgelig våre anbefalinger. Vi har da lagt frem det vi kaller en strategi, og den strategien har da 5 hovedoppgaver som vi må gå løs på sammen. Det ene går på å etablere det vi kaller en relevant kunnskaps- og teknologibase, og det å utvikle en ny næringsvirksomhet. Vi må sikre tilstrekkelig kompetanse med riktig innretning. Cybersikkerhet er et helt nødvendig premiss. Vi må digitalisere sikkert. Og dataressurser må gjøres tilgjengelig for næringsutvikling, og denne infrastrukturen vi har må næringsrettes. I tillegg så har det offentlige og myndighetene en viktig rolle å spille, sånn at det å utvikle et offentlig rammeverk som stimulerer til innovasjon og digitalisering er helt sentralt i våre anbefalinger. Strategien består da av 64 konkrete anbefalinger for å løse disse oppgavene. Det er jo veldig gøy for de av oss som tilhører Kommandør 64-generasjonen, sånn at det er ikke tilfeldig at det ble 64 anbefalinger. Men bortsett fra det så er det viktig å huske at det er mange aktører som skal iverksette. Det er myndighetene, det er partene i næringslivet, det er arbeidslivsorganisasjoner, det er altså organisasjoner i arbeidslivet, og ikke minst akademia og kunnskapsinstitusjonene. Og alle disse aktørene skal trekke i samme retning. Når det gjelder dette med teknologiplattform, så har vi vært veldig tydelige på at vi må prioritere her i Norge. Og vi mener at vi må ha en strategisk satsing på 4 teknologiområder. Det betyr ikke at vi ikke skal satse på andre områder, men det er viktig at vi har spesielt fokus på 4 områder, og det er da kunstig intelligens, tingenes internett, stordata og autonome systemer. Dere har allerede i dag hørt flere snakke varmt om kunstig intelligens, autonome systemer og også tingenes internett. Vi mener også stordata er helt sentralt i en sånn strategi. Så vi ser dette i en helhet. Og det vi tar til ord for er blant annet å etablere da det vi kaller forskningssenteret for næringsrettet digitalisering, altså det å etablere landslag for å styrke disse 4 områdene. Det er behov for å gjøre det, og ha noe som er rettet spesielt mot disse 4 områdene.
Vi mener også at vi må styrke forskning og utdanning innen IKT, både den grunnleggende forskningen og den anvendte forskningen innenfor IKT, og vi må også styrke IKT-modulene innen annen utdanning. I tillegg så er det viktig at vekten på IKT og digitalisering opprettholdes i de såkalte sektorprogrammene. Alle bransjene må jobbe med digitalisering, og dermed så må vi også opprettholde vekten der, slik at dette blir tatt i bruk i alle de ulike bransjene i Norge. Kompetanse er jo spesielt viktig å ha fokus på knyttet til digitalisering. Digitalisering fører jo til at mange oppgaver forsvinner, og det er behov for spesielt etter- og videreutdanning i næringslivet. Det betyr at næringslivet må ta en rolle og ta en aktiv, et aktivt ansvar for å utvikle kompetansen til de ansatte, og her spiller jo da partene i arbeidslivet og samarbeid mellom partene i arbeidslivet en viktig rolle. Samtidig så er det viktig å få til økt kapasitet og mer fleksibilitet i IKT-utdanningen. Det er behov for spesialister, IKT-spesialister, og vi så jo også her eksempler på at næringslivet i USA, de ansetter også folk med doktorgrad og ser at det er behov for å faktisk ha folk som har doktorgrad innenfor disse områdene, sånn at det å satse på økt utdanning og økt kapasitet innenfor dette området er viktig for næringslivet. Og så må den digitale allmennutdanningen styrkes, og det betyr at alle bør nok ha en digital komponent i sin utdanning, og det blir det også vist eksempler på her tidligere i dag, at vi må ha leger som har et snev av maskinlæring i sin utdanning for å kunne anvende det i sin praksis. Dette gjelder jo også helt fra grunnskole opp til videregående skole og i den høyere utdanningen. Sikkerhet er helt sentralt, og vi har lagt stor vekt på akkurat dette med cybersecurity i våre anbefalinger. Vi må digitalisere sikkert, og det er viktig at myndighetene legger til rette for å motivere og stille krav til bedriftene. Vi har blant annet anbefalt at det stilles krav ved offentlig innkjøp at i forhold til cybersecurity, at leverandørene skal tilfredsstille krav til cybersecurity i sine leveranser. Vi ser jo også at det er et stort behov for å løfte kompetansen. NorSIS hadde en undersøkelse akkurat som viste at 48% av de ansatte i norske bedrifter ikke har opplæring i IKT-sikkerhet. Og når vi vet at den enkelte er kanskje den største trusselen knyttet til å gjøre feil når det gjelder cybersecurity, så er det ganske urovekkende. Det er behov for å løfte kompetansen generelt, og vi mener også at det er behov for å løfte frem cybersecurity som et eget fagområde. Og det er et ganske bredt fagområde, det er ikke bare krypto, det er ganske mye mer enn det, men det må da løftes frem i forhold til å få mer fokus på akkurat den kompetansen som trengs. Når det gjelder data, så er det mange som sier at data er den nye oljen, og det kan en jo være delvis enige, men vi mener jo da at organisering av data er den nye oljen. Fordi du får ikke tatt i bruk disse dataene hvis ikke du organiserer det på en god måte. Og det er kanskje litt kjedelig del av jobben før en begynner med all denne kunstig intelligensen, men en må faktisk legge dataene til rette for å analysere dem. Så vi er veldig opptatt av at det skal være en aktiv strategi for datafangst og deling. Det er viktig med internasjonalt stabile rammebetingelser for infrastruktur, tilgang til teknologi. Vi mener også at det offentlige data har en spesielt viktig rolle i forhold til næringsutvikling, og vi tar til ordet for at det faktisk etableres en dataportal for å gjøre offentlige datasett tilgjengelig for næringsutvikling. Og her kommer også dette med åpne API-er inn, sånn at det er en åpen arkitektur som gjør det mulig for små og store aktører å levere sine løsninger til det offentlige. I tillegg så er det viktig å satse næringsrettet på digital infrastruktur. Patrick Wagemann hadde jo et glimrende innlegg her tidligere i dag om 5G, og det viser jo muligheten som 5G gir. Og 5G er et veldig godt eksempel på at vi må tenke næringsutvikling når vi nå skal bygge ut den digitale infrastrukturen videre. Det ligger et enormt stort potensial i næringsutvikling knyttet til blant annet 5G, og den industrielle verdien av det er stor. Så dette angår ikke bare våre egne mobiltelefoner, det angår også hvordan vi kan utvikle industri i forhold til å satse på denne digitale infrastrukturen. Så nasjonal kontroll for å sikre like vilkår, legge vekt på muligheter for næringsutvikling og forberede da
fremtidens infrastruktur for næringsutvikling. Når det gjelder myndighetene, så har myndighetene selvfølgelig en viktig rolle å spille knyttet til digitalisering av næringslivet. Og vi har mange innspill og mange tiltak som vi foreslår i vårt arbeid. Men vi har da spesielt tre prinsipper som vi tar til ord for knyttet til det såkalte offentlige rammeverket. Det ene er jo dette med innovasjon som prinsipp ved bestilling av varer og tjenester til det offentlige. Og jeg veldig glad for at Walter sa at du får ikke innovasjon uten digitalisering, og det er jo det vi ser også nå, og sånn mener vi også at det offentlige må tenke. Så dermed så ligger det en enorm mulighet i nå å tenke innovasjon i offentlig sektor, og at det også må brukes mye mer aktivt i forhold til bestilling av varer og tjenester. Dette vil også bidra til næringsutvikling og økt digitalisering i næringslivet. Offentlighet må være det bærende prinsipp i dataforvaltning i det offentlige, og enkelthet må være prinsippet for regulering og samhandling. Vi ser jo det at en utfordring vi har i Norge er både en utfordring og for så vidt en mulighet, er jo dette sektorprinsippet. Vi ser at det som er litt krevende når det gjelder digitalisering, er at digitalisering skjer på tvers av sektorer, og dermed så tar vi faktisk også til ordet for at en må se ting mer på tvers mellom departementene, og har da foreslått en såkalt Chief Digital Officer, som skal ha myndighet på tvers av departementene, og som kan rapportere til regjeringens digitaliseringsutvalg. Og der ser vi at statsministeren tar en veldig aktiv posisjon, og vi er veldig forhåpningsfulle knyttet til hva som skjer videre på det området der. Avslutningsvis så kan vi da si at Digital 21 er en strategi. Det ble omtalt som en strategi. Det er blitt tatt godt imot av vil si, både partene i arbeidslivet, av regjeringen og ikke minst statsministeren selv. Det er mange konkrete forslag som vi mener totalt sett beveger oss i riktig retning. Men dette er ingen quick fix. Det er ikke bare ett tiltak som må til. Det er en sum av flere tiltak som til sammen skal bevege oss i riktig retning. Det vi er veldig glad for, det er at regjeringen nå i statsbudsjettet har foreslått å bevilge 10 millioner kroner til sånn at vi kan fortsette arbeidet med Digital 21, og vi mener at det er behov for å holde på en måte garden høyt på dette området og se frem til å fortsette dette arbeidet videre for å bidra til økt digitalisering i norsk næringsliv. Takk for meg. Tusen takk til deg.